I 1971 skulle det for første gang innføres fast brakkeleie. Nei, nå får de jakk. Bli to om det er der, da. En, to. Volden, skal du være med på... Går du veien med deg? Er du full? Nei. Jeg vil bare vete hvor stor denne brakka er. Herregud, det vet du vel. Det er ikke plass til å snuse her en gang, jo. 7 meter lang. Og 2,4 brei. Ah. Ja, men det skal bli visse forbedringer nå. Å ja, da kan en jo vente seg noe til hvert. Tomannsrom. Nye brakker? Nei, hvem har tenkt å dele firemannsbrakkene? Dele? Med vegg? Ja, tvert over. Tvert over bordet her. Kunne vi ikke dele på langs også, så fikk vi enmannsrom. Så kunne vi klete oss ut og krype inn at gjennom det halve vinduet. Hva er det du har fått dette herfra, da? Det har kommet et skriv. Å, ja. De skal innføre brakkeleie. Herregud, brakkene er jo betalt. De er med i anbud, jo. Ja. Men en komité fra Arbeidsgiverforeningen... Å, ja, jeg kunne tenke meg det, ja. ...og LO har bestemt det. Du mener da ikke at LO... Ja, hvor stor er leia, da? 30 kroner per mann. 30 kroner for måneden? For uka. 30 kroner for Vikkua? Nei, Volden. Jeg tror du er full likeverdig. Det står her. Og i tillegg kommer 10 kroner uka for oppvarming i vinterhalvåret, står det. 40 kroner i Vikkua, altså? Ja, men herregud, mann, det blir jo en... Ja, det blir jo en 600-700 kroner i måneden for denne brakka her. Ja, i klasse A, står det. Klasse A? Ja, det er vel en slags luksusklasse, det da. Har du som tillitsmann gått med på dette her? Nei, jeg fikk samme lappen som de fikk. Jeg reser hjem, at. Nei, men herregud, det hjelper vel ingen å rese hjem, vel? De skor seg på oss, dem i forbundet også. 50 kroner måneden i kontingent, og dette er det vi har han for. Ja, da han er her nå, denne karen fra forbundet. Er han det? Han gikk en til formannen først, som vanlig. Ja, det er bedre kaffe der, vet du. Jeg melder meg ut! Ikke faen om vi går ut. Ja, hva skal det være godt for å stå der, da? Vi må være organisert, ellers så blir vi jo helt maktesløse. Ja, men og LO kommer slike forslag. Dette skal vi stoppe. Stoppe? Ja, hva skal vi gjøre, da? Vi går til streik. Men det er ulovlig. Mellom forhandlingsrundene, står det. Er du med i noen forhandlingsrunde, kanskje? Nei. Nei? Nei. Kom på, gutta! Ja, så var det kontingenten, gutta. Nå skal vi se her. Ja, det var det siden. Skal vi se. Det var ikke... Jeg er redd det blir noen kontingent i dag. Hva behaget. Ingen kontingent. Her. Her har du medlemsboka mi. Jeg vil ikke stå i dette forbundet lenger. Men ro nå, da. Ja, helvete heller. Nå er jeg leit av dette her. Må jeg be om en annen tone? Og en forklaring? Det gjelder brakkeleia. Hva behaget? Brakkeleie? Akkurat, ja. Brakkeleie. Dere har forhandlet over huet på oss. Folk er ikke spurt. Vi vil ikke finne oss i leia. Ja, men hva er dette her med saken å gjøre, da? Det er jo firmaet sine brakker. Hele byggebransjen kunne bare pakke sammen om ikke vi var villige til å bo hjemme fra hele Vikkua. Og så kommer dere fra forhåndet. Hør det her da, gutter! Jeg var selv med på disse forhandlingene. Å ja? Ja, det er kanskje riktig at dette vil påføre dere en del økte utgifter. Men det har seg tross alt slik at en del entreprenører i Oslo-området har opparbeidet en ganske høy standard på brakkene sine. Ja, det er det minste de kan gjøre. De tjener jo på å ha oss boende her. Ja, og gangpenger slipper dem også. Og det er vi som har tall over tida. La oss høre hva han har å si, da. Takk. Vi i LO har vurdert saken, og jeg vil si det slik. Entreprenørene har altså latt arbeiderne bo der gratis. Gratis? Eller får en meget billig penge, ikke sant? Og på den måten gitt et skjult lønnstillegg. Skjult? Ja, det er rett ordet, ja. Jeg forstår jo godt at dere er skuffet, men vi i forbundet må ta hensyn til hele landet.
Og i den målestokk tror jeg nok at en slik standardhevning vil være til avgjort fordel for dere bygningsarbeidere. Skal vi betale for at andre har det verre? Får de andre det noe bedre for det da? Ja, dette skjønner jeg ikke. Ja, men dette her er reinspikket utbytting, det. Og vi må forsvare oss med de våpene vi har. Tja, hva akter dere å gjøre da? Vi har diskutert å gå til streik. En ulovlig streik? Nei, ærlig talt, tenk deg om nå, Det vil ikke være av veien om du tenkte deg om litt, du og. Det er ikke helt lovlig å forhandle over huet på folk heller. Volden. Hvis jeg var deg, Volden, så vil ikke jeg være så steil. Ja, man må jo bøye seg for forhandlingsresultater. Ja, men kjære deg, Volden, jeg står jo på deres side. Og jeg vet at det bare gjennom samarbeid vi kan oppnå noe. Nei, du har nok hatt å velge side. Du må være litt forsiktig med hva du sier, du, Volden.